Det nærmer seg seriestart med raske skritt. Kun 5 uker gjenstår før jeg reiser til Bergen for å møte Fyllingsdalen på Vardøl Amfi i første serierunde. A-laget skal ut mot Arendal i en viktig test på lørdag ettermiddag, og forberedte seg til kamp da de trener på Kiwibanen fredag kveld. Vi benytter sjansen til å ta en prat med vårt nye trenerteam, Magnus Poul og Mathias Nylund. Først, Magnus, det er tilbake til en vega i Tyrkia. Hvordan vil du beskrive treningsoppholdet der nede? Veldig, veldig viktig for meg og Mathias, som er vant til det vi kommer fra, å ta tilgang til spillerne hele dagen. Her jobber jo de fleste spillerne og kommer på trening, så kveldsmøter er ikke så populært med dem, for de vil dem hjem til familien. Så vi brukte tiden godt, hadde individuelle spillersamtaler og lærte kjenne spillerne ved siden av fotbollen. Og ja, la en plan tillsammans med dem, hvordan det er gjerne skal gå. Det spilte en kamp der nede mot det danske laget Holbæk. Dine tanker om den kampen? Ja, første gangen var preget at det var nesten slut på läget og vi har trent veldig tufft og mange pass. Et par gutter hadde 3 pass om dagen og synes vi så litt tunga og sliten ut og ikke riktig til stede. Og det ble noen store bokstäver i halvtid av coachen, og sen rykte vi opp oss og var, tycker jag, totalt överlägsen sin andra och bytte in ett par förstalagsspelare också som visade att vi hade högre klass än dem. Kampen mot Holbæk, som ligger mitt på tabellen på nivå 3 i Danmark, endte det slutt med seier 3-1-1. Danskan tog ledelsen i første omgang på et fint angrep, som ble avsluttet av Mohamed Asiri. Etter pause kom Eike midlertid sterkt tilbake. Mats Nørby Madsen utlignet til 1-1 bare et par minutter ut i andre omgangen. Samme mann ga Eike ledelsen 2-1 direkte på et frispark. Før Kenneth Grande skårde åkka 3. mål på straffe, da et kvarter gjenstod av kampen. Møte med Arendal i morgen, et lag vi skal spille mot i serien, og som også satser tungt. Hvor viktig er det for et bra resultat og gjør bra innsats mot deg? Ja, resultatet bryr jeg meg litt skit om, men det er prestasjonen. Vi ser ut, og det er nye spillere som får sjanse i morgen igjen, og litt annen konstellasjon. Så vi tester, og folk får vise seg frem. Det er ingen mer viktig kamp enn noen annen, utan vi er det vi er nå, og det er første kampen etter et lege. Så denne uka liksom, har vært kommet i gang, og spillere har hatt fri mellom 2 og 4 dager, da, litt hva de har haft, hva de kommer ifrån. Så jeg tror det blir som prøver å komme i gang den kampen også, så jeg må nå kortse rett så mye for at de skal være gode til. Ser Sverre med i formasjonstreningen nå, hvor langt unna er han laget? Nei, han skal ha sin debut i morgen, så at han skal spille stopper i morgen, og jeg gleder meg sinnssykt mye at han skal se på meg. Magnus, selv du og Mathias kom fra helt andre forhold, kom til en liten by på Vest-Norge. Hvordan trives dere? Jeg trives jättebra. Det er hele byen andas i fotboll, og det er derfor vi er her. Så vacker by, haft tid litt på slutet og syklet litt og sett og på omgivningen. Det er utroligt vackert her, men mest av alt har vi sett Husaby og jobbet hardt. Altså. Det er derfor vi er her, og vi vil her sette preg og finne ut hvor den er og drive en klubb og sette vår preg på noe og se hva det blir. Magnus Poul har så kjent med seg Mathias Nylunds assistent. Nylund er i tillegg spillerutvikler i Eik. Vi spurte han om hvordan de første inntrykk av Eik og byen og hva var det. Ja, vi kommer hit. Det er vel Magnus som har hentet meg her. Og skal vi kanskje hjelpe Magnus her på laget og assistere ham på et bra sett. Det er jo en kille jeg kjenner siden mange år tilbake som gammel spiller. I tillegg så er jeg jo spillerutvikler i klubben og er med på veldig mange juniortreninger også. Så at, det er vel litt av min rolle. Så skal jeg hjelpe treneren lenger ned i leddet også. Liksom, med fortbildning og utbildning og komme med råd og tips. Og med den erfarenheten jeg har liksom, så skal jeg forsøke å utvikle Egersunds fotboll på bra sett sammen med de andre trenere og ledere i klubben. Liken med Magnus, har du også bakgrunn for profesjonelle fotball, for toppfotball. Hvordan synes du nivået er både på senior og lenger nedover, det som har møtt deg her i byen? Ja, jeg tycker vårt seniorår er veldig positivt. Overrasket mange gode spillere, og både fra byen og de vi har hentet utifrån. Så at, det er veldig positivt
överraskad över er laget. Lite längre ner så har det väl första tiden här haft mest fokus på juniorlaget och där syns jag också att det finns ett par spelare som är goda och vi har ju haft bland annat Sander och Andreas här på läger och tränat med oss väldigt mycket i det sista. Jag ser väl också att bredden inte finns, det finns inte så pass mycket spelare, men det finns en del spelare som är med och med bra träning och bra inställning och lite vägledning så tror jag kan finnas mer spelare liksom från våran ungdomsverksamhet i EIK som kan ta steget upp i A-laget. Dere har jobbet väldigt mycket de två månaderna dere var här och dere får tid till andra ting och se lite om byen och området. Ja, men det blir väl lite så när man kommer nytt. Och för mig är det ju, jag kommer ju från Sverige också. Magnus har ju bott i Oslo många år och jag har bott i Ålesund, men det var ju några år sedan. Och så här. Men nytt lag och ny by och nya spelare och mycket att sätta sig in i. Så det är klart att det är väl alltid så när man börjar på nytt jobb att det är mycket, mycket tid lägger man ner på hus och bör. Men det gör ju det. Vi är här för att jobba och utveckla föreningar och spelare och oss själva. Liksom. Så att det har varit gör det. Och jag trivs väldigt gott och gott. Det känns som att man har fått en god start i klubben. Men så får vi se då. Efter vart så lugnar det ner sig lite grann så ska vi se lite grann vad byn. Men det jag har sett så har det varit fint. Jag har varit ute på någon cykeltur och sådär. Så men det blir ju mer tid där när vi har kommit igång lite.